Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi åpne en ny månedlig boks. Vi har begynt et nytt samarbeid med Veggies-boksen, som selvfølgelig vi har linket nettsiden og Facebook-siden til under her. De er så snille at de sender oss boksen sin, sånn at vi kan åpne og vise dere hva det er for noen godsaker oppi her. Veggies-boksen er en vegetar-snacks-type boks. De har to forskjellige. Dette er den til 279 kroner i måneden. Du har også en til 379 kroner i måneden, men da får du med kjølevarer, sånn at du må bo innen Oslo, Akershus og Østfold for å få den boksen. Alt informasjonen om dette står på nettsidene deres, så dere kan bare gå inn der og lese. Så står det fint og oversiktlig. Jeg tenkte jeg skulle lese hva da den boksen her betyr, hva det går ut på. Veggies-boksen er da en vegansk snacks-boks, kaller de det. Og du kan få proteinbarer, sjokolade, snacks og noen matvarer og tørrvarer. Så det her blir veldig, veldig spennende. Som vi har vist dere, så kommer da boksen i postkassa. Vi fikk den her rett i postkassa, vi måtte ikke hente den på postkontoret. Så lenge du får plass i postkassa, så kommer den i postkassa. Den med kjølevarene, den blir levert, så det er derfor du må bo på en måte nærme da. Selv om Veggies-boksen har vært så utrolig snille og sendt den her til oss, så kommer vi til å si akkurat hva vi syns om det, og alle meningene vi kommer med i dag er helt våre egne. Når vi åpner esken, så er det da grønt silkepapir. Og så tror jeg du har åpnet den her vei. Altså jeg tenker vi bare river i stykker det. Ja. Men du får med et ark. Der det står litt informasjon, og så står det da også om hvert eneste produkt du får, noe som er helt genialt. De har bare printet det på et helt vanlig A4-ark. Du får også med priser på produktene. Men Sofiri, kanskje litt uvanlig at det bare er et A4-ark, men akkurat det spiller jo ingen rolle. Altså, hva mer trenger du? Liksom, du trenger jo ikke noe fancy-pansy. Noe annet som følte med var de to heftene her. Det er et vegetarmagasin. Som det står masse nyttig i, og så har du også vegetariske fristelser, som da er oppskrifter. Kanskje vi finner en matlagingsvideo inni der, ja? Her har du tre retters julemiddag. Du har burger, italiensk middag, lasagne med aspargesforrett. Det var jo genialt, den der... Så det er masse oppskrifter inni bladet her, så det her blir kjempespennende å lese begge to egentlig. Det står om heftene på arket her, og det er... Sammen så har de en verdi av kroner 40. Her var det mye rare greier. Jeg vil se på den her. Jeg vil se på den her. Nå må jeg bare sette frem meg boksen. Vent da. Ok. For det første, det her er... Altså, hva er sjansen da? Ok. Men du begynner du. Det første vi tar opp er en boks med... Dairy-free mac and cheese. Pasta med saus, og det her er da cheddar style. Og altså... Ja, Guro elsker jo mac and cheese som vi kjøper i Sverige. Guro lagde senest i går mac and cheese fra bunna. Altså, hallo! Så den her var skikkelig fancy, og det er da en vegan... Er det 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 heter på norsk? Vegan? Altså, er det da en vegan variant av mac and cheese? Ja, de er da fra Terra Vegane, og de har en nettside som vi skriver nederst på skjermen her. Og det er da importpris, som er ca. 50 kroner. Ja, og den er melkefri, sojafri og eggfri. Yay! Altså, hva er sjansen da, folkens? Jeg vet ikke. Det er som de kjenner oss. Men altså, det her er jo ikke bare en boks designet til oss. Det her er jo boksen. Neste er, det her er vegetarisk kaviar. Jeg lurer på om dette produktet er noe vi kommer til å gi mamma. Ja. Jeg skal ikke skryte på meg at jeg liker kaviar, selv om det er fancy pants i et glass. Har man ikke smakt kaviar, så bør man jo smake på det, for hvem vet, kanskje du liker det. Men den koster 46 kroner. Ja, og vi har smakt, og vi liker ikke. Så derfor så får mamma den. Mamma blir alltid glad når vi kan gi henne sånne ting. Og den her selges på noen sunnkostbutikker. Og så er det også to nettsider som har stått da nede på, under skjermen her, som dere har sett. Hva er det her? Det er ost? Ish, altså... Det her er BioLife for pizza. Det er no preservatives, og det er for både veganere og vegetarianere. Og det er da ost. Ah, hæ?
er ikke det her. For det første, dere har jo hele tiden, altså det er jo mange av dere som spør oss om vi kan lage mer vegetariske oppskrifter og sånne ting. Ja. De boksene her kommer jo til å være geniale for det. Så ja, det kan vi. Nå kan vi lage pizza. Violife smeltost for pizza. Mm-hmm. 48 kroner koster den. Den er billigere på veganlife.no, som står her nede. I like it! Dette er... Jeg tror det er en tofu-paté. Ja. Hvis ikke jeg tar helt feil om... Det er godt. En liksom tofu-leverpostei, på en måte. Urtepaté? Ikke, ja, urtepaté, da. Ikke leverpostei, men... Den koster 28 kroner. Det er jo veldig greit, da. Pålegg på brødskiva og sikkert sånn her med sylteagurk. Det er sikkert godt. Så finnes de forskjellige smaker. Sjokolade! Oh. Det her er melkefri vegansk sjokolade fra iShock. Feel altså, free. For det første, hvor kul er ikke pakningen? Altså, det er jo så utrolig fin pakning. Ja, tilbake til litt sånn lørdagsgodt. Hvem vet? Kanskje vi skal smake på den her som Robin i morgen? Den finnes i noen helsekostbutikker hos okolan.no eller Røtter. Og så er det litt forskjellig utifra hvor man kjøper den, men den har en verdi av ca. 35-49 kroner. Ja. De her har vi fått i en pauseboks en gang. Det her er bringebær kokosnøtt peks. Som bare er sånne kokosnøtt flak. Mm-hmm. Kan man kalle det det? Ja. Det er da ca. 35 kroner. De kan kjøpes fra utlandet, og det er noen nettsider i lista her som da selvfølgelig har kommet opp på skjermen. Nest siste er en bar fra Made Good, og det er en mandel- og aprikosbar. Og den ser veldig bra ut nå. Altså, jeg og Pia er veldig skeptiske til sånne barer da. Vi skal jo innom det. Ja, men ikke når de ser sånn ut, for den der ser jo faktisk god ut. Det er når de blir sånn kjempemørk og litt sånn hare, som jeg blir litt sånn, nei, det kan ikke være godt. Nei, så den her virker lovende i hvert fall. Ja. Den koster 19 kroner og selges blant annet på okolan.no. Det ser ut som kan være en veldig kjekk side å sjekke ut, for å være ærlig. Siste tingen er veggie protein fra Max Sport. Men det her virker som er to stykker inn, for den er litt sånn wiggly wiggly her. Uh-huh. Men det er pizzasmak, folkens! Pizzabar! Hallo! Altså, ja takk! Kan ikke alle bare ha pizzasmak, da? Og det er ikke noe på en måte tilsatt sukker, den er glutenfri, den er vegansk og mye fiber. Så ja, hvor kan vi få tak i mer av disse her da? Maxkost.no. Og det er ca. 22 kroner. Ja takk! Altså, pizza! Altså, se her, hvorfor kan ikke flere tenke på å lage... Nå skal ikke jeg si noe før vi har smakt den. Men det lover godt, og hvorfor kan ikke flere folk tenke på sånne smaker da, i stedet for noen der haggel og poteter. Ja. I boksen så lå det også en sånn rabattkode til på veganlife-sida. Så, altså, wow, sier jeg bare. Altså, hvis man ser bort ifra kaviaren, så er jeg utrolig, utrolig fornøyd med alt sammen. Ja. Og det er veldig gøy at vi får ting til å lage mat av og sånne ting. Pluss at det at vi ikke spiser kaviar er jo virkelig ikke boksen sin skyld. Nei. Så for oss så var jo på en måte bare det negativt å få det i boksen, men det er jo fordi vår smak. Men vi har en mor som kan spise opp den der, så egentlig... Ja. Så, altså, wow! Jeg er veldig imponert. Mm. Altså, den her er den beste sånn type boks vi har prøvd. Og det er en grunn til at vi nå ikke skal ha den andre lenger. Ja. For å si det sånn, fordi at det her virker som vi har... Det var så utrolig gøy å få så blandet, pluss at jeg synes du får veldig mye i den boksen her. Ja. Det var en god blanding produkter. Man får vite om mye forskjellige nettsider, også som er veldig positivt. Hvis man er vegetarianer eller veganer, eller hva det nå måtte være, så får man tips om nettsider der man faktisk kan finne litt produkter. Ja. Jeg har veldig lyst til å sjekke ut et par av dem i hvert fall. Så nei... Kjempe fornøyd. Gleder meg allerede til neste måned. Gi den videoen her en tommel opp hvis dere likte veggisboksen. Husk at nettsiden deres er linket under her. Dere kan gå og like dem på Facebook hvis dere vil det. Og sjekke ut en boks for dere selv, for dette her er bra stash, folkens. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det.